Det kommer å snakke om, noen resultater av tilsyn. Og bakgrunnen for at vi er her, er vel for at vi har noe å by på i den sammenheng. Og jeg håper at denne korte presentasjonen, med utgangspunkt i et stort landsomfattende tilsyn med mange funn, kan bidra til faglig refleksjon med tanke på forbedring. Jeg skal prøve å si litt om rammene for tilsyn. Hva er det vi egentlig kikker etter? Så si litt om det tilsynet som danner innmaten i dette foredraget. Og det handler jo om at vi var ute og så på virksomhetene i de barne- og ungdomspsykiatriske poliklinikkene. Og hva fant vi? Det skal vi reflektere rundt. Og så håper jeg da at når foredraget er over, at noen blir stimulert til å kanskje lese hele rapporten, slik at man får også et dypdykk inn i det vi fant. Da kjører vi på. Ja, hvilken ramme er det vi er innenfor da? Vi er jo veldig klare over at det er mange forhold, mange tiltak som skal vi si medvirker til gode tjenester. Her står en rekke av de som er statlige virkemidler. Det er viktig å huske på at tilsynets, skal vi si, rammer, det handler om lover og forskrifter. Og så vil noen av dere si at ja, det er sånn juristen, ikke sant, Charlotte, du som kommer inn på, det er juristen, det er noe annet enn faget. Svaret på det er et rungende nei. Jeg skal komme tilbake til det. Her sier nemlig reglene noe om, som er midt i kjernen av faget, og det handler om forsvarlighet. Og hva er det som, når jeg sier forsvarlighet, hva ligger i det da? Kjernen i forsvarlighet, altså de gode og trygge tjenestene, det er god praksis. Så det som regelverket etterspør, det er god praksis. Og da er vi midt ute i landskapet som dere jobber. Vi har gleden av å jobbe i dette landskapet selv i en del år. Var med på å rigge en poliklinikk for tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Og kjenne litt i dette feltet bedre enn mange andre tjenesteområder i helsetjenesten. Dette er kjernen. Og så hvor har vi funnet det fra? Jo, dette har Stortinget sagt noe om. Stortinget sa i utviklingen av regelverk at det skal være den gode praksis som skal være ledesnoren. Det er det vi bestiller av tjenestene. Det er hvordan gode vernepleiere jobber, hvordan gode psykolog, hvordan gode psykiater, hvordan gode psykiatriske sykepleiere vil håndtere en situasjon. Det skal være normen. Og de sa i den forbindelse med at det var noen som sa at ja, vi kunne kanskje ha den vanlige. Nei, sa Stortinget, vi skal opp. De er for lavt ambisjon som vi skal på den gode praksis. Og det er det vi også sikter oss inn når vi beskriver normer og forventninger til tjenestene når vi fører tilsyn. God praksis. Hva ligger i det da? Jo, blinken, hvis man ser den røde som en blink, så handler vel det at hvis man har en viss orden på disse kakestykkene her, så kommer vi tilbake til det. Mange av dere kjenner igjen, så man har en bemanning som svarer på behovet. Man vet hva man skal gjøre, kompetansen er til stede, man lærer av sine feil, man bruker oppdatert kunnskap, ja, så er man langt på vei i mål for å nå det som samfunnet bestiller oss. Og dere, det er en god praksis. Så over til tilsynsområdet. Når vi velger tilsyn, så gjør vi det etter en ganske omfattende prosess, hvor vi spør sånne folk som dere, både ledere og fagfolk, brukerorganisasjonene, fagmiljøene, våre venner i den statlige helseforvaltning, utdanningsinstitusjonene, hvor er det på en måte, hvor tenker vi at svikten, hvor er sårbarheten i tjenestene? Vi er en liten organisasjon som må spisse oss inn der vi tenker, der er det størst fare for svikt, der skal vi sette inn våre ressurser, nettopp for å kunne bidra til forbedring. Og i denne sammenheng, så, når vi var ute og så på barn og unge, så tenkte vi at ja, det er en sårbar gruppe. Det er en verdi å komme tidlig i gang. Det tror jeg alle deler i salen er enige om. Det å komme tidlig til, så problemene ikke får feste seg, det er et viktig poeng. Og så er konsekvensene av svikt alvorlige. Det at et ungt menneske kommer ut enten med alvorlige psykiske lidelser kombinert eller med rusmiddelproblematikk, at det kan redusere livskvaliteten i et langt livsløp, og også forkorte forventet levealder. Og så var det en generell bekymring for svikt ut fra tilsynserfaringer, og hva som var tilbakemeldingene fra de ulike aktørene som mente noe om dette tilsynstemaet, barne- og ungdomspsykiatriske poliklinikker, så psykisk helsevern til barn og unge. De mest sentrale lovene, skal ikke ramse opp de, men det som er poenget her, det er det som står her nede, og som knytter seg an til det jeg begynte med å si, at lover og forskrifter på dette området, de er samfunnets krav til tjenestene på vegne av brukeren.
Det er hva samfunnet har bestemt av tjenestene på vegne av borgerne. De oppsummerer innholdet og det mest sentrale elementene i regelverket. Det er de forventningene. Det er det vi er ute og ser etter når vi fører tilsyn. Da svarer dette opp til samfunnsoppdraget. Så vi kan gå innom alle de lovene, men det er dette som var fundamentet, altså grunnmuren i tilsynet, og det må være regelverket. Derom kan det ikke herske tvil. Det skal ikke være noe vilkårlig eller uforutsigbart. Det er regelverket som danner rammen. Men regelverket på dette området, det hjemler mye faglighet. Og det hjemler den gode fagligheten. Hvordan rigget vi dette tilsynet da? Med psykisk helsevern til barn og unge. Jo, som dere kjenner igjen, mange av dere jeg så på deltakerlisten, jobber jo i feltet. Dette er jo pasientforløpet. Hvis man ser på pasienten som et prosjekt som går gjennom en tjeneste, så er det mottak, det er utredning og diagnostisering, det er behandlingsinnsatsen, og det er avslutningen og oppfølgingen av behandlingen. Det er på en måte en fornuftig vei også for tilsynet å rigge sine aktiviteter, for da følger vi den vanlige logikken som pasienten møter i tjenestene. For at ikke tilsyn utelukkende skal bli, som noen sier, ja, dere sjekker ut disse som er som administrative tjenester, om rutiner, er der om frister. Ja, det gjør vi også. Men vi har alltid en ambisjon om å også se på den innholdet, den fagligheten. Hvordan er det pasientene faktisk mottar behandling? Hva er innholdet i behandlingen? Da må vi avgrense. Og i dette tilsynet så avgrenset vi, ikke sant, for å gjøre et faglig dypdykk i forhold til disse to gruppene. Barn mellom 7 og 15, uro, mistanke om ADHD, og barn og ungdom over 12, med behov for helsehjelp på grunn av tristhet, nedstemthet og mistanke om depresjon. Og hvorfor valgte vi det? Jo, det var rådet fra sånne som dere, at dette utgjør store pasientgrupper innen psykisk helsevern barn og unge. Da valgte vi det. Som en markør for hvordan man driver fagligheten. Omfanget av dette tilsynet var svært, og det er interessant i seg selv. For her var vi, til motsetning til de fleste andre sammenhenger, hvor vi ser på deler av tjenestene, så berørte vi alle landets 87 BUP-er. På en eller annen måte så nærmet vi oss tilsynsmessig alle landets BUP-er. Så vi fikk på en måte en tilbakemelding om hvordan det sto til på landsbasis i en annet omfang enn vi vanligvis gjør, hvor vi tar et utsnitt. Så disse funnene bygger på et ganske solid fundament. Alle landets helseforetak var involvert, og i tillegg, og det er interessant å komme tilbake til, så ble tjenestene bedt om å vurdere seg selv. Vi laget kriterier for hva som på en måte var innholdet i regelverket, hvordan man kunne finne informasjon i journalsystemene, og så vurderte virksomhetene seg selv. Var de i tråd med regelverkets krav, eller var vi utenfor? Veldig interessant, kom tilbake til det, for det er en type aktivitet som tjenesten setter pris på. Mange har sagt at det er kanskje den viktigste læringsarenaen, er å gjøre en egen evaluering. Det er noe sånn at det er ofte bedre å finne det for selv, ikke sant? Å være i egen heiagjeng, enn at du får beskjed fra omverden om at du må endre deg. Og så hadde vi da mer omfattende revisjoner i 23 av de 87 BUP-ene, hvor man rullet inn, fylkesmannen var ute, gjorde en systemrevisjon i tråd med veilederen for dette landsomfattende tilsyn. Og det som er interessant, er at det som tilsynsmyndighetene, det fylkesmannen, finner ved sine systemrevisjoner, man kommer ut og spør, intervjuer, sammenholder, leser journaler, ser på rutiner, snakker med dere, snakker med ledere, det er veldig godt samsvar med hva tjenesten selv påpeker, sånn sikt. Det øker jo troverdigheten til funnene i tilsynet fra fylkesmannens side, og det sier noe om at vi treffer, og at dere kjenner dere igjen i de funnene. Og der sier en sitat fra en evaluering av tilsynet, en BUP-leder, egenvurderinger, gode læringsarenaer for riktig registrering og felles omforent praksis. Så over til resultatene. Og her er det flere detaljer som kan leses i rapporten, kommer tilbake til den. Men noen highlights, noe som er det kanskje det aller viktigste, trekker jeg frem her. Som dere ser, så ble det da også lovbrudd i 20 av de 23 poliklinikkene som var gjort til gjenstand for en systemrevisjon fra fylkesmannens side. Og så kan dere si, åh, ja, der kommer dere igjen, ikke sant? Når dere er ute, så finner dere bare lovbrudd.
Ja, det er riktig, men dette var jo et utvalg av landets 87 poliklinikker, gjort på bakgrunn av risikoinformasjon hos fylkesmannen. De valgte de stedene hvor de tenkte eller visste at det var fare for svikt, hvor sårbarheten var til stede. Ut fra klager, tilbakemeldinger fra tjenestene og brukerne. Egenvurderinger, tilnærmet alle konkluderte med at deler av sin egen praksis ikke var i tråd med regelverket. Og generelt sett, når vi gjør egenvurderinger, så kan vi si at man er strengere mot seg selv enn det myndighetene er overfor tjenestene. Man legger altså en hardere norm overfor seg selv. Nei, vi burde vært bedre enn det tilsynet legger til grunn. Det er jo kjent for andre områder også, om man plager seg selv mer enn man plager omverdenen. Det vet vi jo, hvis man spør pasienter, ja, men hvorfor er du så hard mot deg selv? Hvordan vil du tenke om andre pasienter? Nei, det er noe helt noe annet, men nei. Så man ser på seg selv med et stort alvor og dømmer seg selv hardt. Det vi ser, som er gjennomgående funn, er mangel på styring, særlig med hensyn til kontroll og registrering av praksis, og korrigering av praksis. Det er den der innsatsen for å gjøre ting likt, gitt at vi er enige om at sånn bør det gjøres. Mangel på oppfølging av egne rutiner på styr. Det kommer vi tilbake til også. Man har prosedyrene blitt enige om at sånn vi gjør det, når vi er ute og undersøker. Gjør man det? Mange tilfeller? Nei. Det er generelt mange gode intensjoner om hva man gjør og burde gjøre og har gjort, men sporene i dokumentasjonen er ofte mangelfull. Kommer tilbake til det, for det er et viktig poeng når det gjelder det å ivareta pasientenes muligheter faktisk medvirke i behandlingen, i tillegg til de andre viktige hensynene med hensyn til dokumentasjonen. Når det gjelder henvisninger og mottak, der fant vi lite. Og det er bra. Det synes stort sett å være i orden. Det er bra. Det tenker jeg er en viktig, altså det at henvisning håndteres på en faglig god måte i tråd med regelverkets krav. Bra. Det er noen der som satte maksimalfristene uten å gjøre individuelle vurderinger. Det er unntakene. Og vi så at det var krevende, skal vi si, behandling og håndtering av henvisninger som knyttet seg til spørsmål om ADHD-problematikk. Og hva det skyldes, det kan sikkert være mange årsaker, men det er mulig at da henvisningen er såpass uklar at det er vanskelig for tjenestene å gjøre en kvalifisert vurdering på bakgrunnen av henvisningen. Da må man enten søke mer informasjon, og så er vi inne i det at det da går tiden, ikke sant? Og det, der er det krevende prosesser. Man må altså enten ha en samtale, en vurderingssamtale, eller man må spørre henviser om ytterligere informasjon. Men særlig på ADHD-feltet, så ser det ut som det er spesielt krevende å håndtere henvisningen. Det kan vel si at kanskje ligger et potensial i å ha en god samhandling med tjenestene. Hva må til når man på en måte henviser med spørsmål om den problematikken? Og i hver tredje BUP var fremdriften ikke forsvarlig. Og med forsvarlig tenker vi at det skal være en progresjon i behandlingsforløpet. Og mange av dere har sikkert lest forventningene fra samfunnet, at man skal sette en diagnose, ikke sant, etter sånn rundt om lag. Hver sjette konsultasjon, sier helsedirektoratets veiledning, og man bør jo da kunne greie å sette en diagnose og komme, liksom, få en fremdrift i løpet av en 3 måneders tid, hvis man har pasienten inne til rimelig, ikke sant, hyppige konsultasjoner eller samtaler. Og her er det noen som har på et uforklarlig lange løp, uten at man da kan dokumentere at det var bestemte forhold som gjorde at det tok lengre tid. Og igjen så tenker vi jo da at det er viktig å komme i gang behandling, gitt at man er trengende til behandling. Man plages av ting som det er viktig å komme i gang med. Så er det funnene. Tenke det, gjøre det, dokumentere det, er overskriften. Her er det da, ikke sant, oppsummert hvilke områder er det vi finner svikten. Det er utredning og behandling, kartlegging av selvmordsrisiko, kartlegging av bruk av rusmidler, tverrfaglig diagnostisering og arbeid, og det knytter seg jo da til, opp til, igjen til diagnostiseringen og utredningen, dette med å bruke det multiaksiale diagnosesystemet for barn og unge, disse 6 dimensjonene som beskriver barns symptomer og ulike aspekter ved barns symptomer og sosialmiljø. Selvmordsrisiko. Halvparten av de som ble gjort systemrevisjoner hadde svikt og manglende rutiner eller manglende oppfølging når det gjaldt å spørre systematisk i tråd med retningslinjer om suicidproblematikk.
Når det gjaldt ruskartlegging, det var et gjennomgående funn. Manglende oppmerksomhet, altså man spurte ikke systematisk, man brukte ikke verktøy for å etterrøyke om det forelå rusmiddelproblematikk. Det forekom i 8 av 10 poliklinikker. Det er jo litt, jeg må si at det er litt sånn forstemmende funn. Gitt at vi tenker at det er viktig å spørre om det, det tror jeg mange fagfolk vil si at det er viktig å spørre. Så dette er jo ikke problematikk, det vet dere like godt som meg. Man kommer ikke med det å si at jeg er rusmisbruker, det er belagt med skam, man må spørre for å få vite. Og det finnes jo masse standardiserte verktøy som både tapper den type kunnskap som er tilgjengelig. At man ikke benytter det, er til ettertanke. Og jeg tenker det burde stimulere til en faglig diskusjon. Hvorfor bruker vi ikke de verktøyene som Lars og vennene stiller til disposisjon for nettopp å sikre pasientene godt tilbud for de problemene de strever med? Her står det mest gjennomgående, nettopp det der, oppmerksomhet, systematisk kartlegging av eventuelt rusmiddelproblematikk, er i for stor grad fraværende i mange av disse pasientforløpene. Det er ikke bra. Her ligger det da noen sitater som underbygger noen av disse funnene. Her ser dere, her sitater fra tilsynsrapportene. Ja, det var, ikke sant, det foreligger få utredningsplaner, altså det er ikke en systematikk. Man beskriver ikke et planmessig forløp for faktisk å avdekke sammen med pasientene. Hva er det du plages med? Hva er det vi steller med her? Hvilke tiltak skal vi iverksette? De fleste av oss vil nok være enige om at det å gjøre ting systematisk, det har noe for seg. Og så ser man, igjen da i forhold til diagnoser, det er også et gjennomgående funn, at man ikke benytter seg av spesialistkompetanse. Det er også en diskusjon hvordan det skal gjøres. Vi tenker jo at man ser det man vet, og man må ha tilstrekkelig kompetanse for faktisk å kunne da avdekke hva er det dette dreier seg om. Og vi tenker jo at det å vite hva det dreier seg om gir muligheter for å iverksette effektive tiltak. Og der har vi det som vi av og til sier manglende faglig ledelse. Altså det blir opp til hver behandler å beslutte hvordan du skal håndtere problemstillingene. Om du da kommer med depresjon og kommer til Lars eller til meg, så har vi ulik tilnærming. Vi tenker, samfunnet tenker, at sånn bør det ikke være. Det bør være en lik symptomatologi, like problemer, så bør det være en omforent tilnærming til det. Selvfølgelig med en individuell tilpasning. Men utvikling av solopraksiser er ikke ønskelig sett fra, jeg tror hverken fra faglige hold eller fra tilsynsmyndighetenes hold, og det er i alle fall ikke de forventningene som samfunnet har. Noen av dere hørte kanskje helseministerens tale til sykehusene i går. Han snakket om ubegrunnet variasjon. Her ligger det noe ubegrunnet variasjon. Er det andre ting? Her ser dere. Det foretas ikke systematisk kartlegging av selvmordsproblematikk. Virksomheten har rutiner for å spørre om rusmiddelmisbruk, men de følges ikke opp. Tankekors. Her igjen, dette med diagnostisering, bringe inn nødvendig kompetanse. Det er opp til hver enkelt behandler å styre pasientforløpene. Det er altså ikke et omforent, et organisatorisk, et virksomhetsperspektiv. Det blir mye opp til den enkelte. Da vil også variasjonen bli stor, og kvaliteten kan dermed svekkes. Og det som kanskje også er gjennomgående, og altså til ettertanke, det er at fagfolk jobber i systemet og blir enige om rutiner, enige om tilnærming til problemstillinger, men man følger ikke opp. Hva er det som gjør at vi sammen ikke greier å dra lasset på en enhetlig måte? Og så er det jo, noen av dere vil hevde at ja, det er ikke slik at du kan gjøre dette standardisert på én måte, følge rutinen slavisk hele tiden. Nei, det er tilsynet helt enig. Det kan være veldig gode grunner for å avvike, men da skal det begrunnes. De har pasientene krav på, og det tenker jeg det er samfunnsforventning at ja, vi kan avvike, men da skal vi ha en faglig begrunnelse. Og her ser man at ja, det er altså avvik, men de er ikke begrunnet, og det skal være skriftlige spor av vurderinger og konklusjoner i journaldokumentasjonen.
Det handler jo om både for pasienten, i etterkant å kunne forstå hva som foregått. Neste ledd i kjeden skjønner, å ja, det var sånn de tenkte, det var derfor de ikke gjorde det. Det var et godt argument. Men det at det er ubegrunnet, det gir mistanke om han ikke har gjort det, og heller ikke tenkt. Dette synes jeg er et interessant utsagn som sier noe om behovet også, ikke bare fra fagfolks side for å dokumentere, men også for faktisk å ivareta bruker- og pasientperspektivet. Dette er jo en av våre kollegaer, som da var pårørende, som sier, ikke sant, pasienten har i praksis ingen mulighet for vurdering av en sak om ikke helsehjelpen er journalført. Det er jo, mange vil tenke at det med dokumentasjon, det er liksom en sånn byråkratisk øvelse. Ja, det er jo en mulighet at det ser på. Den andre er at det er et faglig viktig dokument for å sikre overganger og skjønne hva som er tenkt. Og det ivaretar pasientenes rettstilling. Her kommer vi til noe interessant, som Lars og jeg snakket om i pausen. Ikke sant? Her er det en leder da, som oppsummerer noen av sine erfaringer. Ja, når vi finner slikt, så er det, som du skrev, det er lett å tenke og utarbeide sammen med fagfolkene sine. Forslag til forbedringer. Hvordan skal vi gjøre det? Men så kommer den tunge jobben. Hvordan får vi iverksatt? Implementeringen. Og det som kanskje er aller vanskeligst, det er å få fagfolk til å endre atferd. Mange av oss er det. Vi kjenner jo på det der, ikke sant? Det der å endre seg, det er ikke lett. Ikke på dette området i livet heller. Men som hun sier, jeg tror noe av svaret ligger i fortsatt å gjøre stikkprøver og ta det opp med hver enkelt. Og da snakker vi om ledelse. Og det vi har erfart fra tilsyn, det er at de virksomhetene som får til ting, og med våre briller og våre ører, så handler det om å være i tråd med regelverkets krav og yte forsvarlige, det vil si gode tjenester, de er godt ledet. Og hva er det? Du nevnte i pausen, Lars, liksom dere er på jakt etter lederne også, liksom for å få til en forbedring. Hva er det ved de lederne som får til? Jo, de er bevisste og dedikerte. De vil noe med ledelse. De har et engasjement for å være ledere. De er nysgjerrige og systematiske. Og så er de målorientert og evaluerende. De setter seg mål sammen med medarbeidene sine, og faktisk ser til at de når dit, og hvis de ikke når dit, hva er grunnen? Skal vi justere kursen, eller må vi gjøre tiltak for å nå målene? Og så er de kunnskapsbevisste og lærende. Nysgjerrig på det som kompetansesenteret produserer, bruker det egen virksomhet, lærer fra sine egne feil, det er karakteristika ved gode ledere som får til. Og her sier hun det. Nettopp ledere som er tett på virksomheten, de greier også å endre praksis og systematisere og svare opp samfunnsforventninger om gode og trygge tjenester. Nå kommer vi til å besøke deler av dere i 2017 og kanskje 2018. Og da handler det om landsomfattende tilsyn med tjenester til mennesker med omfattende psykiske lidelser og rusmiddelavhengighet. Det vi kaller ROP-tilsynet. Og det er litt forstemmende, for jeg snakket med deg, Lars, tidligere om dette her. Disse funnene jeg har referert, de er nesten blåkopi av det vi fant når vi var ute og så på DPS-ene i 2008 og 2009. Mangel på dokumentasjon, mangel på planmessig tilnærming til diagnostisering, mangel på kartlegging av sentrale problemer knyttet til psykiske lidelser. Som selvmordskartlegging, som rusmiddelbehandling. Det har gått noen år, og vi hadde nok en forhåpning om at det skulle sett litt annerledes ut. Men vi gir oss ikke, så når vi er nå ute på ROP i 2017, så tenker vi at tjenestene er et helt annet sted til det beste for brukerne. De som har blitt nysgjerrige på dette og leser mer, for her har du fått et grovt bilde, en sånn cocktailpartysinnføring, som noen vil si. De kan besøke oss på våre hjemmesider, / publikasjoner, og lese samme rapporten, som dykker dypere inn i det, og som kan på en måte både si noe mer i detalj, og komme mer inn også i forklaringen på hvorfor det er som det er. Den heter Mye å forbedre, villig til å gjøre det, og det er viktig å huske på,
at vår erfaring er at tjenestene, ut fra egenvurderingene, er nysgjerrig på egen virksomhet, dømmer seg selv hardt og vil bli bedre. Takk for oppmerksomheten.